Er du lei av talkshow med kjedelige gjester, gørr musikk og halvhjertede reportasjer? Er du klar for noe nytt? Noe friskt? Noe ungt, ungt, ungt? Hver torsdag 10:30 kommer jeg til skjermen din med sekken full av spørsmål og gjester som vil inn. Eller ville påfunn med de kjenteste i Norge, Stordalen og Settlitz, og kanskje Knut Borge? Neida! Neida! Kødda. Reportasjer og innslag av det helt sprø slaget. Vi gjør alt for å underholde og deg behage. Hage, hage! Deg behage!